tissue. Det er sånn luftakrotikk, sånn turning i luften på en måte. Det er mer, du ser det mer på sirkus og sånne ting. Jeg pleier å øve i tissueen når det er litt sånn fint vær og ikke så mye vind. Det er litt tungt. Du må liksom bruke armene og beina dine. Du må liksom klare å holde deg selv oppe. Jeg lærte tissue av søsteren min som da gikk på sirkusskole når jeg var mindre. Og så lærte hun det videre til meg. Jeg og familien min, vi bodde på Tertnes til jeg skulle begynne i 6. klasse. Da flyttet vi ut hit på Radøy, ut på Toska. Mamma og pappa hadde lyst på et lite småbruk som de kunne ha litt forskjellige sauer og sånne ting på. Jeg går på Radøy ungdomsskole. Noe av det kjekkeste jeg liker å gjøre, det er å være med venner. Og Lille og Karen, de har alltid veldig mye energi. De har alltid lyst til å finne på noe. Når vi tre er sammen, da turner vi. Vi tøyser og tuller. Vi løper rundt og gjør mange rå ting. Vi møtte på turen, og så bare fortsetter alle sammen har fortsatt med å turne. Så det er noe vi bare synes er gøy å gjøre i lag. Og så har vi samme interesser. Vi snakker om egentlig alt mulig. Vi bare tuller og ler nesten hele tiden. Vi er aldri sur på hverandre. Nesnettene ligger rett bak skolen, og da gjør det veldig enkelt, for hvis vi da en dag etter skolen har lyst til å være igjen og bade, eller være igjen på Manger for å være nede med vannet og ha det gøyt, så er det veldig kort vei ned til vannet. Jeg har gått på turen siden jeg var ganske liten. Jeg synes det er veldig gøy å gå på turen, for da møter jeg mange andre folk som jeg ikke ser så ofte, som jeg ser bare på turntreninger nesten. Du vil jo alltid bli bedre, så det er alltid noe nytt du kan lære, og hver gang du klarer et nytt triks, får du en veldig sånn fin mestringsfølelse. Å være ung på Radøy, da har du veldig mange tilbuder, du har egentlig alt du trenger. Og det er ganske forskjellig fra Tertnes og Radøy. For Tertnes er det et stort miljø, det er veldig mange folk, og du blir ikke like godt kjent med alle. Så ja, når du blir kjent med alle sammen, så blir du mye tryggere, på en måte.